Sent det seg da, men jeg har jo ikke laget noen video i 2021, så det blir godt nyttår. Tok meg en litt vel lang pause. Egentlig ikke planlagt, men det bare ble sånn. Jeg prøvde liksom å filme sånn 5 videoer før, altså i desember, men alt ble dårlig fordi at det ble mørkt så tidlig, og jeg hadde ingenting å gi på. Så jeg ble litt sånn demotivert da, at jeg aldri klarte å lage en ordentlig video. Men nå er det kvitt ute, og det er litt sol, så jeg får litt mer motivasjon av det været som er nå. Pluss at det er et nytt år, da blir man alltid motivert. Jeg er aldri i mitt liv vært så motivert til trening som jeg vært. Spesielt nå, men egentlig de siste 3 månedene, så har jeg dritflink. New me. Altså, dette året er faktisk new year, new me. Det kan jeg oppriktig si. Jeg har fått meg en ny jobb. Begynner på mandag i barnehage. Jeg skal også jobbe på Dressmann på siden, altså på kveldsvakt og helgevakt. Men nå jobber jeg 3 dager i uka i en barnehage, eller jeg skal begynne å gjøre det. Så det blir spennende. Nei, dagene mine er egentlig veldig okkuperte, men jeg har bestemt meg for at jeg skal fortsatt ha plass til sosiale medier og YouTube. Jeg kjenner at det er deilig at året 2020 er over, for det var litt mixed feelings om det. Det var et drittår for min egen del, men samtidig så kom det masse godt ut av det. Altså, jeg har hatt det gøy i 2020 da, men in my head and heart, not so good. 2021 skal bli et år for forbedring av meg selv. Jeg bestemte meg for at jeg har 1 nyttårsforsett, 2. Jeg skal spare litt penger, det suger jeg til, alt for glad i å bruke penger. Jeg skal spare litt penger, og så skal jeg bli fornøyd med meg selv. Så fikse på selvbildet og selvtilliten og alt sånt. Det er det ene nyttårsforsettet jeg skal jobbe med. Så nå gjør jeg masse ting som er positivt for meg selv. Og jeg merker det at, og sånn er det sikkert for alle, å kjenne på mestringsfølelse, det er noe av det viktigste for å forbedre selvtillit og selvbildet. Og det kjenner jeg på først og fremst trening. Trening, åh, jeg elsker det. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke klarte det før. Og det å gjøre det bra på skolen, nå har jeg mulighet til å, nå er jeg nytt fag, nytt semester, mulighet til å gjøre det bra fra start. Det gir jo masse mestringsfølelse. Og bare det å, ja, kunne spare litt penger. Ja, det er masse ting da, men det kan jeg ta i en annen gang. Men ja, jeg tenkte å vlogge i dag. Det er torsdag, 14. januar. Herregud, det går så fort. Jeg har i hvert fall hatt en fantastisk jul, er det jeg skulle si. Jeg prøvde jo å filme litt i jula også. Jeg tenkte kanskje jeg skulle lage en sånn unblogged som jeg har hatt tidligere. Men nå filmer jeg bare noen klipp fra julaften, og det blir litt for kort, tror jeg. Fordi at jeg er ikke så rutinert på å filme disse unblogged-videoene lenger. Så jeg tenker det at jeg kan legge inn her, så ser dere, får dere en lite innblikk i hvordan min jul var, min julaften. Så det legger jeg nå.
Oi! Det ser ut som et lekekjøkken. Ja. Det her. Ja. Men kanskje det latemat? Tante! Legg dem på bordet her, da. Tante Lene og tante Sofie. Hei, ja. Å, nei. Kommer det? På en stein? Nei. Hva? Er det sånn du skal flytte? Ja, det var ikke verst. Oi. Koselig. Som sagt, så er det torsdag i dag, og jeg har hatt skole, Zoom. Alle høgskoler og universitet har noe digital undervisning nå, og det har jeg også jeg da. Så jeg har hatt Zoom-undervisning, og jeg har bare naturfag i år. Og det er litt gøy. Jeg liker godt naturfag. Jeg elsker naturfag. Og ja, etter det så stakk jeg på Bumpris og hentet en pakke fra Junkyard, så denne bilen her er i samarbeid med Junkyard. Men før jeg viser dere det, jeg er så spent, jeg har så lyst til å åpne den. Men før det, så må jeg ta med en dusj, fordi... Ja. Ok, da tar oss en liten Junkyard-hall. Det jeg har med nå også er fra Junkyard. Men det er verdt om jeg har inne lenger. Men jeg har en rabattkode, som vanlig. Jeg tar det bare helt til starten. Du får 20% rabatt hvis du bruker koden SOFIEL20. Og det gjelder på kjøp over 500 kroner, og det gjelder også salg og deals og så videre denne gangen her. Den gjelder til 31. januar på alt utenom Air Force One eller Nupse. Jeg tror det er en skomodell eller noe. Her er det varmt, ass. Jeg tenker å sette i gangen der og åpne den seg. Denne gangen er bestilt masse kult. Ok, jeg begynner med det første jeg ser. Og jeg er litt spent, for jeg bestiller alltid smål. Og smål kan funke på bukser, men av og til så kan det bli alt for stramt. Men medium er ofte for stort nå, så jeg tok en rå tjans. For jeg bestiller to bukser, og begge er i smål. Og jeans er i smål. Ja. Og så står det at disse modellene her på seg smål, og det er jo pittesmå, så det blir litt sånn... Nå ser jeg to rådyr. Her er forresten et... hårstrikk, brunt hårstrikk. Det var perfekt det jeg mener nå. Akkurat sånn farge. Brunt er så fint. Sånn, jeg vet ikke hva det kaller seg. Sjokoladebrunt? Nei. Karamell?
Det var ikke. Oi, den ser litt liten ut. Da håper jeg den går langt opp i midja, for midja er ikke så stor. Det er hoftene jeg bruker problemet. Åh, men den er dritkul! Og jeg håper den passer. Det er en dongeribukse med splitt i bunnen, og den er litt sånn stor hele veien ned. Den kommer seg å sitte trangt i mine lår da, men... Åh, jeg håper den passer. Den ser liten ut. Hvordan i all verden skal jeg få meg nedi her? Åh, ja, la oss få prøve. Jeg viser bare alt først. Og så er mamma skal ut og handle etterpå, altså shoppe litt. Shoppe, det skal altså ikke. Jeg har et gavekort, og hos her er noen gavekort. Så skal jeg ta en tur på Mora. Neste ting. Skikkelig fin beige off-white farge. Det er en oversized t-skjorte. Oh! Oi, forsvant lyset gitt. Den ser dritkul ut. Den er sikkert skikkelig kul med hvite sneakers og den dongeribuksa. Skikkelig fin i halsen, sånn høy, eller sånn halvhøy hals. Lange armer og denne skuldersømmen går langt ut. Nei, dette bare gjelder jo. Dette er bare tørreste beina i verden, fordi jeg skjønner ikke hva som skjer. Dette er jo flossa. Det er kanskje en krem med alt, men jeg tok med sånn krem med kjølbruning i. Jeg tror kanskje det er den som driver å... Jeg vet ikke om. Spesielt et par sjokka, bare vanlig... Mid, ankle, ja, jeg vet ikke hva det kaller seg. Ankle sokker i hvert fall, men litt høyere. I Nike, fra Nike. Oi! Dette er en av de tingene jeg er mest gira på. Vi sitter et set, og det med i smål, så er jeg så redd for at det skal passe. Men det er et grått, en grå dress på en måte. Nei, denne passer. Yes! Da ser jeg passer. Og det er strikk bak også. Denne skal jeg få på meg. Det er en grå dress. Typ blazer og sånn slenge dressbukse som fint går an å bruke separat også, begge deler. Åh, nei gud, dette her kan bli en stor suksess. Og så er det så klart en blazer til. I utgangspunktet så jeg denne blazeren og tenkte, den må jeg ha, for jeg går så masse i blazer, og så har jeg bare svart blazer, en i skinn og en i hva enn det er. Men jeg synes det blir litt kjedelig av og til. Og så har jeg tenkt litt på en blazer med en farge på, og da har jeg bare tenkt grå, så jeg den her. Så jeg sa, du skal bli med meg hjem. Denne tok jeg i small, XS til small, for det er så oversized at jeg tror det går bra. Tenk, åh, så kult det blir. Med for eksempel, enten så kan du dresse det opp med heels og en sånn tube BH-topp greier. Eller så kan du ha en hvit t-skjorte til, stapper den litt inn i BH-en, og hvite sneakers med det. Det er jo dritkult. Så bestilte jeg et par med svarte samme sokker, og et samme hårstrikk i beige, litt lysere, på så... Ja, samme farge som en t-skjorte. Her er det matchy-matchy denne gangen. Og så bestilte jeg meg en tynn genser. Det var egentlig litt sånn... For jeg bestilte egentlig noe annet, men det hadde ikke det igjen. Så da tok jeg bare den her. Jeg tror den kan bli søt til den buksa jeg har på meg nå, faktisk. Selv om den buksa er litt liten, for det er XS. Jeg har ikke hatt flere størrelser. Den er i hvert fall skikkelig søt. Den er sikkert dritsøt til jeans også. Så er det vel siste ting. Ja. Det er en crewneck. Det er vel en junkyard haul uten en crewneck. Ingen hoodie den gangen her da. Men denne gangen sitter litt mer sånn. Kule ting. Vanligvis er det så mye chill, men noe veldig mer kule ting. Veldig fornøyd. Det var en... Åh! Jeg frykter den skulle bli litt for lang, sånn... Lengda var litt sånn awkward. Men det ser ut som lengda er veldig fin på den. Den bestilte jeg også i small. Det er en crewneck. En typ cropped crewneck fra Nike, som dere ser. Den er litt sånn høy i halsen. Eller... Nei, det er ikke. Glem det. Men den er i hvert fall litt cropped, litt sånn stor nede. Jeg kan vise dere på. Den ser dritkul ut. Den er sikkert awesome med jeansen. Ok, nå skal jeg prøve noe på, for jeg og mamma skal snart stikke. Her skal jeg noe til. Kommer jeg på nå. Her skal jeg bare dobbe. Da skal jeg bli forsiktig med å kaste noe før jeg finner det. Altså... Fy, det er grisen så kult.
byxa. Satt kjempebra. Kan vise dere litt bedre etterpå, for jeg har ikke på meg noe under. Det var så kult. Ser ikke så godt, men her er antrekket. Brun kåpe fra Kubus, singlet fra Gina. Bukse fra Junkyard. Sko fra Nelly, og jakke fra, nei, den fra Naked. Kult. Om jeg får se det selv. Jeg glemmer noe av å vlogge, det er så lenge siden. Men også har jeg ikke gjort noe spennende, også har jeg bare, ja, hørt hit og dit og gjort æren for mamma, egentlig. Eller jeg har nå kjøpt meg en treningssinglet, en kvite, det var et gavekort jeg fikk. Også har jeg fått en aircuff med mamma. Og hun har byttet noen greier og fiksa litt ting. Også har jeg spist en Big Bite, som ikke var så god. Tenkte jeg skulle prøve noe nytt for en gang skyld. Så tok jeg ost og skinke med alle grønnsaker. Så tok jeg mayonnaise i alle dager. Men jeg spiste noe. Så det blir middagen. Og nå skal jeg rett på spinning. Jeg må bare skifte. Da stikker jeg på trening. Ny genser fra Nelly. Ny singlet. Nei, åja. Som ser kjempebra ut nå, men det var den jeg kjøpte på for gavekortet. Og så er matchende sportsbyen, som kveler dritten ut av meg. Men det går bra. Og snakkes etter trening forresten. Jeg kan ikke ta med kameraet på gruppetimen. Glemmer helt av at jeg vlogger. Det er enda en gang. Jeg og mamma er ute og gikk tur. Gjengetur. Og så gikk så å si rett ut etter jeg kommer fra spinningen også. Mamma? Ja. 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 Nå blir jeg glatt ute, mann. Her er jo så masse snø. Nå var den treningen, da. Åh. Jeg har vært så flink nå i mange dager. Men nå ber mamma meg om å gå på butikken og kjøpe Stratos, for det er et gull. Og nå klarer jeg også selv å kjøpe noe du med. Ja. Takk. Men det burde jeg egentlig ikke. Jeg som er så flink. Jeg har trent. Eller, trent. Jeg har trent i dag. Og gått en tur i tillegg. Jeg skulle ikke si at jeg trener to ganger, men jeg kan legge en tid til det. Nei, jeg får se når jeg kommer på butikken, hva viben er, hva magen min sier, hva hodet mitt sier. Nå må jeg få av meg sminke, for se om jeg begynner eksem å komme. Så det begynner å tørke ut litt her også. Få av meg sminke og få av meg litt salve. Skal jeg hoppe inn i joggis og rydde på rommet mitt, så er det vått og litt til stående jeg åpner pakken. Her er den nye genseren. Skikkelig chill. Se for meg den chill å ha på seg sånn, når jeg skal på trening. Bare slenger den over. Vanligvis når jeg begynner så vil jeg gjerne ha på meg noe for at det er litt kaldt i starten. Senga må jeg deale med etterpå. Ta på senka. Men nå skal jeg ned og kose meg. Det var skått på plass. Og jeg ser Viking om igjen, for mamma sitter og ser på det. Sitter og redigerer videoen, og jeg glemmer jo alltid å avslutte det. I hvert fall nå når jeg er så urutinert som jeg var den videoen her. Men, og så sier jeg alltid men på den måten der. Dere aner ikke hvor mange ganger jeg kutter vekk en sånn type men. Men! Jeg håper dere likte den videoen her. Jeg håper alle har hatt et fint 2020, tross alle omstendigheter. Håper alle har hatt en fin start på 2021. Og håper dere har lyst til å følge med meg videre og abonnere på kanalen min. Kan love masse bra content. Ok, gi videoen en tommel opp, rett og slett. Snakkes i min neste video.